Igår hadde jeg en skikkelig sånn her downer day. For at jeg jobber hjemme sykepleien her i Nere, og jeg stortrives både med pasientene og hjemme, men det utfordringer, og jeg savner spesielt å være ut. Jeg flyttet jo hit for å følge en drøm om å starte med eget ut, og det skal jeg. Men enkle ting tar tid, og det enkle ting bare nødt til å ta tid. Og da hadde jeg tatt noen grep i den situasjonen jeg i dag, og jeg tenkte masse i går. Det var det jeg snakket om kjøpte. Og jeg ble anbefalt å ta ekstra vakt i ambulansen, så jeg snakket med ambulanse, ja, de ansvarlige for ambulansen i Meløy i dag. Og har nå muligheten til å få være med på vikarkurs, og kanskje ta en ekstra vakt der. Så dagene forandrer seg hver eneste dag, og ja. Det er litt overrasket så lett å si at de forandrer seg til det du gjør dem til. Så, take me all the blast!